Har de noe imot at de kaller dem pappa? Ja, hold deg kjeft, gutt! Her er vinduet. Akkurat det samme intelligente uttrykket. Sa de noe til meg? Nei, da, de ligner bare jeg du kjenner. Nei, men så underlig at du sier det. Nesten alle jeg møter sier at jeg ligner dem om en eller annen. Ja, kanskje ikke så rart det, for det dukker opp noen stadig vekk her, skal jeg si det. Ja, men si meg hvorfor i himmelen så er det noen flere her. Ja, det var jo mamma da, som sette meg på. Oi, altså, den spanske flua. Nei, ja, jeg altså, så er jeg oppe og hoppe enda. Ja, det skjønner vi sikkert riktig. Jo, da, det skjønner veldig godt. Så har vi drivet enda på med den spanske flua. Du en rene kakadu. Jeg er sikker på at jeg føler den helt friske, ikke? Ja, min helse skal du gi fadig. Si meg en ting. Hvorfor i himmelens land er det kommet? Ja, mamma sent meg at jeg har de hjerteligste hilser med fra min mamma til din frue. Ja. Ikke et ord til min frue om dette her, men ingenting. Ja, men mamma sa vel at jeg ville at du skulle... Du sier ingenting, jeg sa det. Men ingenting om dette her. Og hun er nemlig medlem av Seriøsforeningen, og hun er meget striks på sånne affærer og ting hos ham. Så... Ja, det er mamma igjen også. Ja, det var jo akkurat på tide, du. Det burde ha vært for 25 år siden. Visst gjorde det, ja. Ja, absolutt. Ja, og nå er det mammas høyeste ønske at jeg skal gifte meg. Gifte deg? Ja. Og det er ikke en utpressing her. Ja, du har hatt lengte mot det. Nei, kjære deg, du er en voksen mann. Ung kar. Forholdsvis, ung kar. Ja, kjønnsmoten er jo også. Slutt, jeg tror. Du sitter der uten min. Han sa gutten min. Hvem han er i sånn fordyr? Ja, vær så god, skip ned. La som deg hjemme. Sorry. I denne sakens anledning så er det et par ting jeg virkelig lurer på. Hva er det du har sagt? Jo, har din mor latt deg lære noe fornuftig? Har du gått på skole? Ja. Du har gått på skole? Ja. Å herregud, du har gått på særskole da. Ja, men... Har de lært noe nyttig, noe som kan gi dem en god inntekt? Jeg skriver. Ja, hva er de for noe? Jeg er asyriolog. Syriolog? Nei. Noe innen kjemi? Nei, asyriolog. Asyriolog, ja. Asyriolog, ja. Ja, ja. Og hvor meget tjener man på sånt på det? Leget har de jo månedsgasse, for eksempel. Jeg har ikke noe fast. Jeg skriver, som sagt. Akkurat nå så holder jeg på med en avhandling Karasjerdas navn. Aha. Ja, det viser seg at de har bestandig trodd at Karasjerdas har vært sjøen av Burmapur. Det er nok mest sannsynlig galt. Mine forskning så har jeg funnet ut at han høyst sannsynlig er sønn av samme Sulisek. Er det mulig det å si? Ja. Og i tredje din så konsentrerer jeg meg derfor om Karasjerdas. Han vet jo at det er klime mulig med to fedre. Litt med spenge på tala. Men hvorfor har ikke din mor lært deg noe nyttig, som jeg sa? Noe innen håndverk, ja, snekker.